Halleluja. Ja. Takk og lov. Vi fattler ikke fått, og vi misser ikke møte, til at Herren, han vi okken. Vi hava finne det røtte bøyblene fra Herren, han givet okken henne. Ja. 17 Korint 4:8 sier, Tessvegna vi at vi hava hessa tjenastu, så som vi hava finne miskun, falla vi ikkje ui fått. Og vi jo ikkje, ja, det ikkje som nek av iverborren og i foran som brukar først King James og at det tøvna røntflagg og virkjenner det, men det det nek som jeg finner han i foran. Men og det her trobøter det noen reformationsdelen 31. oktober ta sendte jeg ut en teltepost bare til alle telteposter som hei teltene, det er en 8 folk, og jeg yngste bare folk en alvorlig trobøter det. Så fikk jeg svær fra en mann i Norra, og med oss som arbeider i Norra alltid. Jo, han var her og her, statter her og her, og han sier, og føreska King James vi. Det var egentlig luvgande, altså. At menn som har finnet henne, at har færdig av land, og tar færdig til skips, og tar hevene vi. Og jeg kjenner også der menn som sikler, jeg kjenner akkurat som sikler i Spania, som alltid har føreska King James vi, og ta i heita gamle sugene, så platt jeg, altså gamle heimasynene, ta platt jeg at ofta fer inn og hitje etter hver lustarne var statter. Her var øyelig ofta sånt kvalitet og en anker i Spania som lustar. Jeg tror det var tannmævren og hver andre. Jeg kjenner øyne eller 2 sjåmenn, sjåmenn her i fargen som trofast brukar føreska King James. Og det nekka som, ja, og en gammel kona når i Kvalvik, hun brukar bæra føreska King James. Så det folk her og her, og av Iva, legger hun av nottbåren nekvastene. Folk røyna lesa, folk prøva. Men jeg skal si det til at teka enska King James opp, og byrja lesa i henne, det ikke nevnt. Ikke for en engsttalende person heldur. Heldur ikke for tjat her som du vel engst til å byrja lesa enska King James, hun iverhøvist den lattast av Bibelen som lengt fra tog. Men her et eller annet som hendur, at først det oppenbera fra andan, og at hettet han ratta, altså hettet han som hever et gaukjenningar stempel fra god, det heter hon. Da du kjenner til, føler til, og sørst monenar, og du kan sørst noen video her, som du sørst alle som monenar, du har søvnar til Bibelene, og først vita det. Og sørst av begge prekva, lukka som vi common sense, som man sier, anvendelig fornufte, og øysene, at anden sier det, og til så teker han opp, og i eimukt og sannare viring og godsøtta til byrjar at og sete det i fri og navon og røyner lesa teker, ok nu setter jeg meg nye nu leser jeg til døms Johannes evangeliet og til så byrjar jeg lesa og leser bare du først bare spekler i jaknon altså jeg skal si det her at hvert det setningar setningar år, og en setningur hever kanskje 5 til 6 år, så tar setningen liver, og så kommer du til næsta strong, næsta setning, 5 til 6 år, så tar setningen liver. Og det altså år som kommer sammen. Persons fornavn, sagnår, lysingar år, og alt det her, firesettingar, og alt det her, det kommer på sitt plass, og så gjør det en avvisa mening. Det gjør en avvisa mening.
Tei årene djevane avis av mening av enskun, tei som årene djevane avis av mening av danskun, tei som årene djevane avis av mening av føreskun, islandskun, franskun og øren. Og egentlig det grulig luttle måner i middelen malene, til årene, og til vi kvart årere fylgja, og til endingar, og til vendingar, og til somme ting som maliskur. Og da vi sier maliskur, hva det ja, til måter å si ting på. Somme ting, somme setningar bare bønt fram, altså her ikke tekka feil av, til bare faktisk ting. Til dømes her, jeg leser ikke Lukas 2, 48. And when they saw him, they were amazed. Og ta i de sau han, var de offeren. And his mother said unto him, og mor hans sier vi han, Son, why hast thou thus dealt with us? Sonur, hvor hever du såløs færre vi okkon? Eller behandla okkon, eller, ja, færre vi okkon bedre, behandla litt angst. Behold, thy father and I have sought thee sorrowing. Sui, fægir tuin og jeg hava løyd etter ter, syrgin, eller syrgjande. Du skilur at utmerska, du skilur at vel, og hatt det kunne fære til angst, hatt det kunne fære til norsk, hatt det kunne fære til fransk, og alt det her. Men så det vi kvart at du støyde til og til dømes her, altså, jeg akkurat rattlise apostlasøvna, gjerninger apostlene. Og her stod at David fell asleep. Og jeg har ikke hukst om det. Det her man kan være for punktlig, for bokstavlig. Jeg har skrivet at han fell i svøvn. Men du skiljer det. Han fell i svøvn, ja, han leier seg, og han fell i svøvn, hva mer ikke det? Han sovna i. Men så det til to fall asleep. Have you fallen asleep yet? Are you fallen asleep? Oh, last night I fell asleep. Hva mer ikke det? Det mer ikke bare jeg sovna i. Det vil si at somme ting, her skal man være verken for det, at somme ting, somme vendingar, og somme måter å si at tingene på, det sjálvvande, det vet vi vel, arves og enskun enn av føreskun. Og det har vi vært verken for det, men så det at akkur slukt gloppe at vi bor noen, det vil si at man lukar slukt opp. Så det vil si at her som det stod fell i svøvn, her stender bare sovna i. Jeg sovna i sånt, og gjør skvaldet. I fell asleep late last night. Det til her vi der. Og det ønsken, det rett å gjøre så, det rett å fenga det her, og få alt det her på plass. Halleluja. Gau Jesus, takk for vi kunne atter si det her sammen til dårlig kveld. Jeg ber om at du legger denne sikning i disse stundene, om det langt eller stort, til lukka mykje, bare til at vi trofaster. Og i sånne her, så tjenest du giv i okkon, og vi skulle ikke falle fått. Det vi kvart at man huksar, ber at han kan avvokst hendene ekka. Det ikke det man skal hukse om, man skal hukse om bæra, sånn at trofaste møte til kattle to hver givet. Hvis du har kattle øyn, så du giver øyne nøye, og utrustning, og til at her, og man kjenner det, man kjenner fri i hjertan for tog, ja, men det som jeg fikk, det det. Og suksessen, hvordan vel det ganger, det mer mett ut fra hvordan trofast man Det avvoksten han gjør til. Det stender skriva, Paulus sier at jeg har såa, Apollos vatte, men God gav voksteren. Vi kunne bare såa og være trofast i tog, og jeg husker nemlig om til med en kort i kveld at oansett, altså vi nu møtes vi et øyla fager, og det til lukka mykje. Til at om vi ikke, om vi bare være ansmadler, så har jeg sitt jo ansmadler inn i stovene som er sjalvun, og gjort innsleggen her. Det har vi langt gjort i Aravis. Så at det ikke det. Til trofeste, og til at sannløy som vil bo av, han kommer ut, og han vil hørtur, og han vil hørtur. Halleluja. Takk og lov. Så her er jeg bare om denne sikning, til fri, til denne nærvær, og lett til året opp, i byte med salva, øyrene av dem som lusta,
smir tut blå av Herre, og smir heilige salvingar olje utan av øsne. Vi ber om at året må komme klart fram, og Jesu navn. Amen. 17 Korint 2:16. 17 Korint 2:16. Så jeg vet ikke som mennesker som spidla Guds år, men som av ærligløyga, men som av gode, og i eksjøen Guds tala vid ui Kristi. Halleluja. Må hatta vera iverlusingen iver hesa tænastu jeg have og vi hava at vi som rattlesa og tuja og bera Guds år ut, at vi standa og i eksjøen Guds og i ærligløyga som av gode, altså at vi av gode, og det som vi gjør av gode, vi tar finnes det fra hånden, og vi gjør det rønt og rett og vel, vi røyner samvisko, og i ærligløyga, for gode, og i eksjøen Guds taler vi i Kristi, at vi i Kristi, og vi gjør okra tjenest i for gode, for å være prøyser av hånden, for at det var hansara gautokka, hansara blastempel, ikke av mannen. Du vil leve sørste tog, og spittlingen øyelig, humanismen går fram til egen til hånd som rævur, marlaminne, og middelfolk, og i mannagjørstun. Folk fyrir ut av Facebook, og tar allmenne milanar, og alt det her, og det bare likes, altså det det som appellerer til kjøttet, det som vil dolt nek, og det som får nek likes, det vil først fram, og det vil satt, og får nek views, og alt det her. Men det vil ikke sannløkene gjøre. Når sannløkene er tann, at ta du lever og sørste tog, og i endan av einare tog, vi kunne sige til dømes Noah, han levde vi endan av de første togene, fra skæpanene til syndaflauna. Her levde Noah og hans familie. Han fikk henne tjenest til at smuja av skip, og han smuja i det, et eller annet ørsk. Han smuja i henne, og han åtte trutja siner, tar hjelp til honom, og de fører ombord av skipet. Noah og kona hansara, og hansara trutja siner, og tarra koner, det var 8 svaler, og her fører de flautande sted, og resten drukna i. Og Noah, hansara tjenesta, var en suksess, kan man säga. Kvoi, fikk han bjerga som nekvån, hvordan langt tante han? Han tante i 120 år, og han smuja i dette skipet, dette veldige skipet, nå har vi funnet løyter av det, og det så størst som Bibelen sier. Og hoksa der til, at det utrolige verset han gjør det, 120 år, han ikke sier en dråpe av vattnet, han kan rekna i hjørna. God sier det for å rekna. Og åren til var det bare et dis som gikk opp fra hjørnet og vatte hjørna, og det var bare et dis som kvalitet, kan man si også. Men han gjør det, trofastor, og Herren, og han stender etter som kvært, jo som en veldig Guds medvur. Ikke tog at altså, han fikk ikke bjerga sånn ekvån, han fikk bjerga seg sjálvun, konesøyne, og trimen øren, hans sonen, og trimen konen, det var lydslitt, det var almindelig lydslitt, det må jeg sige. Og Jeremia, han stod her og Jerusalems portre, og i 23 år, og tjekkleist vi jødene, og de hette av en sånn nek, de blekka av nyr, de sette han i fangsel, og i myrskostov, og kvær, og ja, nyr i en brunn, han måtte døy. Han var 2 måneder nyr i en brunne, inntil en medver før her framfor kong, og be om løyve til at hala Jeremia opp, annars kommer han dodja. Og det fikk han så. Men Jeremia gavst ikke. Og fikk han bjerga nøkron, jeg vet ikke, ser sjálvun. 17 Peter 2. 17 Peter 2, fra vers 8. Men det var også falske profeter mittel folksins. Enta som det skulle være falske fralærere tikkara mittlun, som løgnlige skulle føre inn helt dømelige renklærer,
en ta avnoktande herran som kjøpte tøyr, og føre på seg snæra øying. Og mennesker skulle fylgja tøyra hervelig og vevun, vi grunn av hverjon, sannløkans vevur skal være illt tala varum. Legg mest til, vi grunn av hverjon, her sender at lyde P at han fyller, by reason of whom. Whom kan bare referera til folk. Du var det a ting, ja, a ting, så er det vært by reason of which. Men by reason of whom? Til vi grunn av hverjon, her sender lyde P at han fyller først King James. Til tog at i først King James skal halsa det kun, og i først av bibelfellan. Her altså, har vi et vidring for Guds åre, av lukt til kun. Vi grunn av hverjon, sannløkans vevur skal være illt tala varum. Og jøgnen havesjuko skulle tar vi falsaven åren, gjøre handelskap ur tikkun, hvers daumur nu fra lengare tog dralar ikkje, og tar heldøming durvar ikkje. Tog god, sagt du, heldøming, their damnation, falslærarar, som genga fram og læra falskt, nokta herran, sier så være kristnar, men nokta herran, og fåst vi a ryka seg opp av Guds falskje, selja bøyblina og sånn akka. Jøgnen havesjuko skulle tar vi falsaven åren gjøre handelskap urtikkun. Først daumur nu fra gamlar tog dralar ikkje, og tar hel døming durvar ikkje, så falslærerne færa vi åren i helvete. Vers 4. Tog god ørdi ikkje ønglunnen som syndavu, men kasta tar nyer til helvetes, og gav tar iver og i myskurs kjetur, at vera gøymtar fram et daume. Til seg her altså fallner øngla langt nu i helvete, og gjennom fangsli her, tar vera gøymtar her fram et daume, tar skulle dømast. Og gjerne, og ørdi ikkje hinn fotna heime, men frelste naua. Det tog jeg kom her til. Men frelste naua. Ørdi ikkje hinn fotna heime. Den fotna i heimen stod i 1600 år. 1600 år. Så kom Noa, og god så at heimen var spiltur framfor aksjon hans herra. Til at oimyndanen til mannen var ill, tar oimyndanen var illar, tar oimyndanen var illt, hoksa av illt, gjør du illt, bære illt, kan loje langa det. Og Herren vildi øya mannen. Ja. Vi leser her, og ørdi ikke fått noe heimen, men frelste Noa, hinn åttanda person. Åttanda, Noa var nummer 8, til å si av tjei ånder. Og en rattvises boara, a preacher of righteousness, han er boa for sin sint i apachen der bort. Alt det her som god han ørdi ikke, han eirdi ikke hinn fått noe heime, han sparti han ikke. Her får alt. Høyla med vitte, tusendavis, millionavis av folkon døy jo her, og får i helvete. Ja. Men frelste Noa hinn 8. person, og en rattvises boara, før han inn flauene om han iver heim, hinna au godeligo. Han førde flauene om han iver heim, hinna au godeligo. Og vågjare, og brøytande steg Sodom og Gomorra iver i Øsko, avdømde tar vi en kvalving. Gerande tar til at firedømme tøymon, som attan og skulle liva av godliga. Til førjar det, attan og at hava seg 17 tøyene, for å liva av godliga. Hvordan ta? Jo liva som de gjør du Sodom og Gomorra. Hva gjør det her? Mæver vi mann, kona vi kona. Tenna ka gælde, ja, til den ringaste synden i bautjene. Det den synden som var iverråande, som var kommet opp på iverbordet og råande mat, og en god dømte Sodom og Gomorra. Og du sagt av øysene i samband vi syndaflauna. Og Jesus sier at ønso deiane var en syndaflauna, og en Sodom og Gomorra, så skulle deiane være en menneske som kommer atter, at det sier Jesus, kjør Matteus. Og vi lever nu og i tøyene. Ja. Lad oss nå for til Genesis kapittel 6. Genesis kapittel 6. Ja. Vers 5.
Og God sa at vonska mansins var mykil av gjørende, og at hver oimyndan av hoksan og hjärsta hansara var øynans ill avframhaldande. Legg merke til hver oimyndan av hoksan og hjärsta hansara. Every imagination of the thoughts of his heart. Hatt ikke heldur negv oimyndan av hoksan og hjärsta hansara. Hva det her? Kunne vi ikke øynfalt at her bara nyer? Altså, det årene så viktig? Ja, det det. Til akkurat hva det årene. Altså, hatt det faktisk trufalt oimyndan av hoksan og av hjärsta. Oimyndan, altså det vil si at du hoksar okkurt, men oi tar man hoksan og noen, oimyndan du der øysene, du hoksar. Hvordan hoksar vi? Vi vil egentlig høyra vi åren i høtten, vi tåsar vi kun sjálv, tar vi hoksa. Hvis vi hoksar okkur fyrir kun sjálv, så køyrer en rødt inn i hjertan. Men innanfyr det, så gjør vi også myndir. Det vil si til myndir og år som køyrer først anna, inn i hjertan, hver det? Jo, til å gjøre under medvite. Så nok grøynelig rett av Bibelen tid, og såkallige Bibelfellan. At hver oimyndan av hoksan og hjärsta hansara var øynans ill avframhaldande. Øynans ill. Ill? Hvor stendur ill her, Bøynt? Kunne du ikke helt skriva ønd? Ja, frels okkom fra de illa. Til illa. Hva det? Jo, det som illt. Det immun til det som godt. Hatt det godt gammalt førest år. Og hatt det året merker akkurat det samme som evil av enskund. Det faktisk det samme året bare under en form. Hvor gjør det? Og det i Herran, at han gjort mann av gjørende, og det harma i han og i hans hjärsta. Og Herren sier, jeg vil øya mannen, som jeg har skapet. Sagt mannen, ikke menneskene, nei mannen. Han skapet i en mann, Adam. Adam merker mevor merker kallmevor i første leie, og i øren leie menneske. Så han skapet i Adam og i sønne mynd, og ut ur Adam tok han et revjabøyn, og gjør det ur revjabøynen en kvennmann, og løyte kvennmannen til kallmannen, og kallmannen sier, nu, ja, hette var nekka aldri, hette var akkurat sætjen, altså, hette var akkurat utlægt, altså, og tror jeg at hun var tidsen ur mannen, altså, du varst det, og hon jeg var veldig domlig at hitje på, altså, jeg var, ja, jeg vil øya mannen som jeg har skapet fra asjongjæreren her, begge mann og djør og skritsikte og fuglarluftaren her, tog ta irar med at jeg vil gjørst hei. Men Noa fann nøye i eksjon og i eion herrans. Noa fann nøye i eion herrans. Ja, og hvert gjørte Noa, hva gjørte han? Ja, vi sutja at Kain og Abel tar skulle offra her på en, tar offra, og kan lette å lese til kapitel 2. Og hvert offra det var andre av dem som god ikke domte, var ikke det? Andre var ønder, og andre var gaur. Hvordan var det vi tog? Andre drep, hver drep var han? Jo, det var Kain som drep Abel. Abel var han gaur. Kain var han ønde. Ønde. Ja. Hver det vi tar det? Vi tar det. Ja, men vi tar det her i kapitel 4. Kapitel 4. Ja. Kapitel 4. Og Adam kjente Eva og konesøyna, og hon fram, og fødde Kain, og sier, jeg vil finne mannsbaden fra herren. Og hon atter fødde hans bror Abel. Hon atter fødde hans bror Abel. Og Abel var en passare av seg, men Kain var en pløare av gjørende. Og i framløying tøyaren bær til å, at Kain førte av avvøkste gjeraren og et offer at herren. Og Abel, han òsne førte av hinnom fyrstofødde av sin smafeafylke og av fitene herav. Og herren hei metan i fri Abel og fri offri hans. Herren hei metan, hon domte det. Ja. Han hei metan, han mette det. Han mette det godt vi gjør i Norden.
Herren hei metan i fyrir Abel og fyrir offri hans. Men i fyrir Kain og fyrir offri hans hei han ikkje metan. Han mette det ikkje. Han vannvirde det. Han er unga metan fyrir du. Ja. Og her er måneden at Abel offrar et lamp, og han offrar blaue av lampen, og det profetisk, varst du, det at vi frelst, vi rattvisgjørt vi blauen av Guds lampe, Jesus Kristi. Og det at Kain offrar av grøyen av gjørende, grøy gjerrerne, det egentlig til hans strev, til hans arbeid. God sier vi Adam at i svarta anlitstund skal du vinna der føytuna, og han plødde hjørna, at hon skulle ikke gjøre honom maten av seg sjálfari, men han måtte pløa hjørna for å få mat. Det var han bandingen god lei om han iver Adam, og det var her og i Kain vær. Han struttest og streva i, han var under til bandingene, og han offra i av sine streve, til å si at Kain offra upp til Guds sitt egna versk. Sitt egna versk, det vil si han ville være rattvistgjørder av verskum vi øren og øren, så det er profetisk. Dette lyser nekka. Men Abel, han passar seg, han gikk her, han svev kanskje under under tre i her point, og så gav han seg en fløyta, la raupa i 18 og rektar inn, og så fører han og leser så om kvalitet. Og han simpelthen bare tog et lamp her og slakta i det her, flekte det her point, og brente det og offra i blau opp til Guds. Og det hei Herren metan i fire. Herren domte det. Det er et offer som Herren domte. Ja. Halleluja. Men i fyrir Kain, vers 5, men i fyrir Kain og fyrir offri hans hei han ikkje metan, og Kain var ekvelig av røyer og hans anlidsbra fell. Og Herren sier vi Kain, hvor er du vrøyer? Og hvor er du til anlidsbra falle? Om du gjørst vel, skal du ikke være gautigen. Og om du gjørst ikke vel, ligger synd vi horena. Og innan her skal være tra hans, og du skal stjøtna iver honom. And unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Kvarjon, i syndene. Men at han vil syndene stender en personer, for han personeren, ja, han bor og i Jesus han vil personlig gjøre og vi at det stender hans. Det nemlig en personer. Her en ytterlig personer som langt kommet til kjøntar i kapitel 3 til høgormeren. Hvis jeg hittar på kapitel 3 vers 8. Nå, høgormeren vers 9 fundigere enn nekka djør marskaren som har en god hei gjørst. Og han sier ved kvinnerna, ja, hever god nu sagt, til skulle ikke eta hver en tre i aldingarsins, det hei god sagt. Hever god nu sagt, sagt du? Og at det er som tar lært og knokkrøtt og rautøttenes teologiske doktorene stand og sier og det, hever god nu sagt at her. Hva mener sagt av vi? Hva nu Guds år? Det bare det som kommer ut av Jesu munne? Det bare det som altså alt annet, det som David skriver, det som Salomon skriver, det også Guds år? Alt det her. Så sitter der her og rautast, og så fer han frelster tryggvande unge dronjer til Danmarkar og teologiseminari i København, frelster fædre sted, og støyndeir, tverrøyser deir, slitten opp i rauten og kommer der attor. Støyn hamrande deir, purast og lagter kommer der attor. Det nekka at tidsju på, det nekka døye på. Nei, jeg døye at ikkje, jeg tåler at det slett iver høver ikkje. Vil ikke høre det, vil ikke søtja det. Og jeg sa Bibelen Dal, ja, altså, jeg brukte henne i 21 år, jeg elsker henne. Jeg har jo øyne her av båren, som hver, den øyneste søya farva i ødlun elabåans litun, og heter Mundals Bibel nummer 2. Mundals Bibel nummer 2. Anki skal komme og sige til at jeg skal elske henne, Arne van King James Bibelen. Men Herren sunde meg det. Han visste det for min hjerte at King James Bibelen tannratta, fullkomliga.
Og til bare en bibel som nekkar haupur av folk brukar av gjørende. Her ut han hauperen sier at vi hava bibelna fullkomliga rønt og rett. Det er King James. Det er de som brukar King James. Og de som kommer her til, de sier ikke til at vi hava bibelna så som så, altså. Åren så god ui her, altså, hette det nærmast vi kunne komme. Nei, de som får så oppenberingen her, de sier til at vi hava bibelna fullkomliga, og her ungen feiler fra permo til permo. Halleluja. Det er den tryggven jeg har, at ta I sitt ved King James Bibelen, at hun fullkomliga feilafri og røyn og rødt. Ja. Og først hon så hon kommer fram imot det her, altså det tar å si at her jo ein for luttlar funpussinger etter at jeg ble så jo, og det er så gjør der nå, og kommer vi til neste prenting. Ja. Men hette er Guds ord, altså. Hette det rette. Fullkomligane. Ja, det var det. Halleluja. Nei, vet er ikke en som mennesker som spittler Guds ord. Spittler Guds ord. Hoksa seg til. Spittler Guds ord, og rønja det. Spittla til å si og spittla bor til at rønja, til å si at avleia, du vet, at fra sånn utgangspunkt er det avspilt, til rønt og rett, til luta lest rønt, fra sånn utgangspunkt. Men så spittla det, til å si at da er det spilt, da er det avleia, da er det ronkt, rønja, spittla, det er alt det samme, ikke nødt. Ja. Låt oss läsa Jeremia 23:36. Jeremia 23:36. Og byrre Herrans skulle tid nevna øymøyra, til jeg kvørsmans år skal være byrre hans, til jeg tid hava spilt årene til en livande gode, tja herra herligana gode varun. Til tid hava spilt årene. For ye have perverted the words of the living God, of the Lord of hosts, our God. Tid hava spilt årene, hatt en rævelig akæra, tja Guds falskje, tja jøden ta a få om a livse. Her var jo onkel balkar åpenbart, altså innanfor jødadømmen som ikke fævler rett ved Guds åre, som rongte det, og her er så nekke tekster kommer opp, her er tvær som som kallet tar masoretske tekster, til Ben Chaim og Ben Asher. Men her er det Ben Chaim, tan rette, tan fullkomlige røyne. God hever varvått sitt år, han hever varvått det, han sier det, God lover det. I Salme 12, 6-6. Årene til Herren er skuir år. The words of the Lord are pure words. Som silver røynd og i øyne brasle ovni av gjør, skurgai skjeiferer. Tu skal være teg, o Herre, tu skal varvøyda teg fra hesi att ever. Hvor skal varvøyda teg? Herren. Fra hesi att, hesi spilt og att som vil rønja deg, altså et folk som rønjer Guds år, det gjør det til sånne egnu øylegging. Og det rønjer så bare til skriftene som det hever, men så varvøyder Herren era skrifter. Og til det som nu standa vi i enda tøyne til det større frafall stender ikke vid dåren til byrja. Henna nudja Bibelen til kalla nudja sattmalen, hon ber vittnesbord om det. At det hatta til vil heva, just av reformationsdelen, så fagna det en sataniskare perversion av Guds åre. Det hadde rævligt, hadde gøyselig. Men just nu, just i år, genga vid og bøyta ut
ta røttu. Så folk ikke fer ta røttu. Og vi trykker at jeg vet her, folk innast inne, de som har Guds anda, de som har flere av Guds anda, de som suttjande, de får en vittnesbord i sitt hjärta at heter hon, jeg heter her, de hittar ni rata, de leser nokre vers, men de halda ui bautjene, ta viser ut hui at anden ber vittnesbord til at heter det rata. Og så fettler hin borstor, da gjer hon, kom til 17. Petrus brev, kapittel 3, til å sy 316, vers 15 og 16. Og råkne at lengt med vårs Herra frelsa, enn ta som okkar hottelska i brauer, Paulus, òsne samsverand vi visdommen honom given, hever skriva tikkun, som òsne i ötlun sunnen epistlun, talandi ui tøymun hese ting, og i kvarjon somme ting torfør at vera skilt. Høyre det tatt i bibelfellan somme ting og torfør at vera skilt. Ta helt man langt å ta og brøvene blir skriva i. Hette torfør ting, sommastane. Somme ting, og i kvarjon somme ting torfør at vera skilt. Ting som torfør at vera skilt, det torfør at vera skilt. Men du skal lette deg vera. Og det somme ting som at han har til å være frelst i 20 år og kan skrive lise Bibelen av 4-4 ut jøgnen stadigvæk ikke skilur men ta øyde å lette være så ta øyre være så det bare så og i hver somme ting torfer at være skilt hver tøyr som avlarter og avstøvuer brongla sagt du? Brongla vi snakker om at spittla ta ligger øyla nær at brongla a bronkla, a spittla, tar bronkla da. Tar avlardur av støver, tar færa ikkje rætt etvittug, tar brøyta da, og ikkje nøy utner at studera da. Djeva seg ikkje under da, hev ikkje høyre litt hjärsta og så videre. Så lesa vi videre, og så tar gjerra òsne vi når vi hinnar skriftene, ser sjálvun til øyledgingar. De som ikkje færa rætt vi Guds åre, de som færa latt da, de som sjava viring fyrir du, de som bronkla da, de gjerra det til sunna egnu øyelegging. Vi da kan ikke være her, vi som brukar King James, vi som har sett her, vi som har finnet til oppenberingene fra høyla andanon, nei, vi elskar Guds år, vi nøtra fyrir du, vi biva fyrir du. Ja, og til alle vi da halde av fram at gjerra. Og medan tog ned, så vil jeg vite høyt av øyne kvann, at komme iver strikene, kom iver her, kom iver rett og megin, kom våre ørstene, medan tog og det ferdig regna, så tog ikke være øyter vi flau henne av godelige. Flauna som kommer til å teka først av bibelfellet. Jesaja 36 vers 5. Jesaja 36 vers 5. Høyre Herrans år, tid som nøtra fyrir år i hans. Tikkara brøver som heta av tikkun, som kasta av tikkun ut fyrir navns mun skuld, søttu, leti Herran vera durmettan. Men han skal byrstas til tikkara frøye, og tøyr skulle skammast. Her sutja vi til at det var folk som verulega øttavst Herran, og i einen haupe, og i einen samanhengje, hette nok være innenfor jødadommen, kanskje tempelet, eller innenfor det godlige. Her var det således at som vi hette oss her, som øttavst Herrans år, mer enn hinne, tar jeg prøver hette av der, og kastet av der ut, kvoi, jo fyrir navns Herrans skuld. Jeg tror jeg tar stå fast vid navn Herrans, til blir der hetair og utblekkair. Og tar satt og let Herran være durmettan. Ja, let Herran være durmettan. Tar råpa og her råp, og gjør seg grult opp, og spalt harmonik og dansa og skaure seg sjálvar. Akkurat som profetar Baals, når jeg sier bare så, ut i skåpen. Men så stender her, men han skal byrstas til tikkara frøye, til frøyina til kvarjon,
Jo, tja, tøymen som høyde øttast herrens år, tøymen som blev utblekket, utfrist, ikke begynne å tale, for rettvisesøk, for til at høyde øttast Guds år, og vil du heldur loja for navns hans skuld. Han skal byrstas til torra fløye, og ta skulle hinner skammast. Ta skulle hinner skammast. Takk og lov. Til løyse seg, og sørste enda, at fylgja Jesus, og taka krossen opp, til en trångt, til en løying her ver, og Jesus har ikke lov å nekka anna. Kom nu til 17. Timotheus 3:12. 17. Timotheus 3:12. Jesus har ikke lov å nekka anna. Her var der kalla mostaren av husen Beelzebub. Hvor mykje mer tøyr, eller teg av hushalti hans herra, tøyr av hushalti hans herra. Det kalla okkur besett, det kalla okkur svøk, det skulle nok kalla okkur fyrir en sekt, og en kult og alt mulig. Vi sitter her, vi en røynar i rattar reformationsbibel, som år fyrir år, setning fyrir setning, punkt fyrir punkt, loika som kronan av reformationene, King James Bibelen fra 1611, som han Bibelen som god til brukt mer enn nekra æra sørste 400 år til at føra vetjing, at han har vetjing, og King James Bibelen han som den første Bibelen som ble brøtt ut alle hjørna. Den første Bibelen som kom til Kina, det var en King James. Den første som kom til Afrika, var en King James. Den første som kom til Amerika var nok en Geneva Bible, men det var bare at King James var her, og hon halva i. Hon en fin pussing, hon en etling av Bishops Bible, Geneva Bible, og alle hinnom som hadde vært i åren. 17. Timotheus 3:12. Ja, og alle som vilja liva godeliga i Kristi Jesus, skulle loja ætsøkn. Du vilja til å loja ætsøkn? Vill du leva godliga? Bara du vill leva godliga, så sier Guds ord at du kommer at loja ætsøkn. Av kvarjon, ja, man kunde tro ta vara av heimenon, men loika som ta vara her i fromkirkene, at de som det liv mest ætsøkn av, det var fra fariseerne, de som heldig seg vera godrøkner og sånne, tar forfyllt av dem. Og Jesus sier at det skulle være hættar og barder og huflangter og synagogen og blekkar ut i synagogen i sånne kap. Og hans nær som Jesus grøtte i Johannes 9, han er ikke blind eller hva var det? Johannes 9, så møter Jesus honom. Og Jesus hei hørt at han var utblekkaver. Hvor var han utblekkaver? Utblekkaver ur synagogene. Hoksa der til. Utvøyter. Hvor? Tror Jesus hei grøttan. Og tror at han hei vittne om det og giv Jesus i æro. Tror ble han utblekkaver. Hoksa der til, rævligt. Jo, han var blindfødder, det var det. Hoksa der blindfødder. Han angant i seg. Og så kommer Jesus her og grøyer han. Og som æveren sier til Jesus grøtte meg, han prøyser Jesus, og tar fariseren haler han framfor seg, og avhører han, og ber så foreldrene komme her, og de sier bare, jo, det passer som han sier, han hever alderen, han kan tale for seg selv, han var i 40 år gammel, skjønner ut. Og han sier her, og i vers 25, han sier sånn, og han sverre og sier, hverst han var en syndar, eller oi, var det ikke. Oit var det, at hver var blindur, nå så ikke. Han sier det bare akkurat som det altså, tar sier, Jesus, han er rævlig syndar, han gjør det av sabbaten, han er grøtt av sabbaten, til han har ikke. Og Jesus sier bare til at sabbaten var til for menneskesånerens skuld, ikke menneskesåneren for sabbatens skuld. Det vil si at Jesus gjør det akkurat som han vil, som han vil det. Og han spurte da, altså, han som øyre en asna, et kreatur som fettler og en av void, for han ikke ut og hjelper det opp, selv av sabbaten, selv han det gjør man til.
Og han spurte oss, det synd at gjøre godt av sabbaten, eller gjøre ilt? Du vet, at gjøre godt av sabbaten er godt. Det er fullstendig på sin plass. Halleluja. Vi leser her i Johannes 9, 26. Sødde tar til hans herre atter. Hva gjør de han, vet du? Hvordan åpner han eietøyne? Han sverre i tøymen, jeg har sagt det kun langt, og det har du ikke. Først vekna vil tid høyre til atter. Vil jeg tid også være lærersvenner hans herre? Det er ikke mer enn bare ærlig og åpen. Ta spilt og tar han ut, og satt og toårs lærersvenner hans herre. Men videre lærersvenner Moses her. Disse mennene var fullstendige støynrunder og blinder. Og då ser sånn at han mæveren som tar hadde vi å gjøre for sin egen, det var selveste Messias som god er lova, og som Moses har skrivet om. Moses skriver om Jesus. Kom lykke atter til Johannes 5, 6:46. Johannes 5, 6:40. Her sier Jesus vi fariseerne og jødene sålesnær. Til at hadde de tro Moses, vil du ikke haft tro mer, til at han skriver om meg. Moses skriver i det, og i Deuteronomion 18:15, og 18:19, at Herren skulle røyse øyn opp mer lykan, han skulle høyre. Og han som Moses skriver om, det var Jesus. Det sier Jesus her, så sier Jesus videre, men om til trygg var ikke skriften hans herre, hvordan skulle til trygg var åren møgnen? Tar tro ikke gong skriften hans herre. Hva sier han til? Jo, til at han er skrivet til at Jesus skulle komme. Han er skrivet om Jesus. Dette kan lukke hitje på det. Deuteronomion 18. Det er 230 i Gamla testamentet. 18:15. Her sier Moses, Herren tog god vil røysa ter opp en profet fra mion ter av brøren tøynen, mer lykan, honom skulle til djeva gætur. Han skriver om Jesus. Vers 18 og 19. Jeg vil røysa tommen opp en profet, bortsett brøren tørra, ter lykan, og vil letja ormøyni i hans ramon, og han skal tala vi tøyr alt som jeg skal avbjøve honom, og det skal bere av, at hver som helst du vil ikke djeva gætur at åren møynon som han skal tala i navnet møynon, jeg vil krevja til av honom. Det er det som Jesus sier i Johannes 12, 24-8, at han var ikke kommet til å døme, men årene som jeg har tala, de skulle døme han og efsta deg. Og efsta deg, til å døme deg, ta kommer Guds år at døme til. Hvordan du stiller deg i fyrdommen? Om du tror eller du rekker i. Johannes 12, 24-8. Og om nekkar med vår høyre årmøyne, og trygg vi ikke, dømer han ikke. Til at jeg kom ikke å døme høymen, men å frelse høymen. Han kom fyrre som frelsere, som Guds lamp. Søytene fyr kommer han som dømere, som leiva. Og vi en janstav i hånden, han kommer å slå av tjaunar, og du kommer å makka ratt. Du kommer å akta han, eller kommer det å være alluja hunker og tosta og sånne kan. Vers 8-4. Han uvrekar med og tykker ikke imot i åren møgnon, hever øyn som dømer han. Året som jeg har tala, ta sema skal døme han av efsta deg. Guds år kommer å være akkurat dømer av efsta deg. Og hva du hver bøk kommer å døme føringar? Føriska King James. Hadde i blotjen. Ja. Tog jeg til det rett året. Ja. Kom nu atter til Johannes 9. Nu har vi vært alle mulige steder, men nu kommer det atter til det om den blinda mannen. Johannes 9, 28. Ta spilte tar han ut og sa at du er lærersvunner hans herre, men vi er lærersvunner Moses her. Vi vet at god tala i Moses. Hva er som mannen vi vuker? Vi vet ikke hva han er. Nævren Sverige sier vi tar, altså, her og er et undrunavers ting, at jeg vet ikke hva han er, og til å han åpna egen munn, men legg mest til som er over blindføtter. Hvor kan åpna egen i en blindføtter manne? Kan dere gandakatter til? Kan dere hekst til? Kan dere hilare til? Det kan ånden utan Jesus.
Anki kan ta utan Jesus. Og Jesus sier just det her, og tar kunde ikke suttja det. Tar kunde ikke suttja hvor han var. Nå, vi vet at Gud høyrer ikke syndare. Ta kalla Jesus som syndare. Men om nekka med over verden tilbyr av gode, og gjer vilja hans, han høyrer han. Det var det sjálfur slett ikke. Så en verden byrja i verden, ikke hørst at nekka med over åpna i egen i øynene som er fatt og blindur. Det er Jesus akkurat gjørst. Det er han sjálfur vittne som er over den. Det er du foreldre hans vittna. Det er søtt ut da. Her var tro vittner. Men tar vil du ikke trykva. Du tar var herdeir, tar var blindeir. Tro i tredje. Om hese medvaren var ikke av gode, kunne han ikke gjørst. Det er nemlig at han var av gode. Du kunne han det. Tar sværa og sa vi han nei. Ja, det heter medvaren, den blinde medvaren som sier alt det her, om skilta. Fra vers 3 er det den blinde medvaren som tåsar. Fra vers 3 og atter, medvaren sværa og sier vi tar, altså, her og er et undrunavers ting, at tid, vet ikke hva han er, og tar han åpne i omøyne. Nå vi vet at God høyrer ikke syndar der, men om nekka medvaren vil jo tilbyr av gode, og gjer vilja hans, han høyrer han. Det vil si at han sier til at hese medvaren, altså Jesus, måtte være en sann og tilbyr av gode, tog at god hei hørst han. Tog var han en sann og gods medvaren, sjåvande. Så jeg vet at den byrja i verden ikke hørst at nekka medvaren åpna i egen og øynene som er født og blindur. Det hender jo sjåvande ikke. Men det kan Jesus gjøre, og det gjør han ennå det. Om hese medvaren var ikke av gode, kunne han ikke gjørst. Tors være og søtte vi han, du varst aldøyles fødder i synden, og lærer til okkon, og tar kasta av han ut. Det vil si, han var ikke langt velkommen her. Vers 35, Jesus hørte at du kasta han ut. Sørst du? Kasta han ut. Det var det samme grunnen til at det kom her til, det var det som vi løser til Jesaja 6:5 i Janne. Brøver tykker som heta at de kunne kasta du kunne ut for navn som en skuld. Hvor var det kasta ut? Hvor var vi kasta ut? Hvor var vi utefrist og ikke toldt og heta og baktala i alt det der? Vi skulle nok kalla det sekt og alt mulig. Vi sitter her ved rattare bibel, rattare læro. Ja, jeg har rattare læro. Jeg kan bare fortelle deg. Jeg vil onka nahu at læra falsklæro, og jeg heldur at trykva falsklæro. Jeg vil bare tala til ratta, og læra til ratta, og loja ånden rattan ved. Jeg vil ikke anna. Jesus hørte at du kasta han ut, og tar han hei funnet han, sier han vi han, trus du var sånn gods? Hør du? Trus du var sånn gods? Han sverre sier, hvor han, Herre, at jeg kan trykva han? Og Jesus sier vi han, du hever bæg se han, og det han som talar vi til. Og han sier, Herre er trykve, og han tilbe han. He worshipped him. Sagt du, sånn gods, han kan du tilbe. Så sannelig kan du det. Vi tilbe han. Han okkara frelsare. Han okkara hyre. Han okkara hyre, ja. Johannes 2. Halleluja. Johannes 2, vers 8. Sannlega sier tekon, han og gonger ikkje innom dittnar innom Seiabirge, men kluiver opp omkran annan ved. Hinn samme en tjaur og en rånsmaur. Men han og gonger inn dittnar hyren tja seienun. Fyri honon doravøren letter opp, og seien høyra rødt hansara, og han kallar sunnar egnu seier vi navne, og løy tar ut, han kallar der vi navne. Jesus kallar til vi navne, Jesus vet hva du øyder. Og tar du høyre han, så høyrer du han vidt under hjärsta. Nå kallar han til. Han kallar til. Hvis han kallar deg kvalt, takk så i møtrunnen, bøkte noen knø, og takk mot Jesus. Vers 4. Og tar han setter ut, så når jeg sier, gonger han undan tøymon, og sier fylgje honom, til jeg tar kjenna rest hansare. Sier den kjenner røddena til hiranum. Jeg har sett av YouTube, at her kommer noen flere folk her på og røyner at kalla av seien, hei, kom her, det her var brei og alle djeva dem her på og seien kommer slett ikke. Men så gonger han løta, så kommer hiren, og han bare lukka åpnar munnen, og han gjør et røp, og alle seien kommer stormande iver her, til å kjenne rest hans her.
Halleluja. Vi kjenner Jesu rest. Vi kjenner oss Jesu bok fra einen Alexandriskun djevelsins lorste. Vers 5. Og en fremmandon vilja tar ikkje fylgja, men vilja fludja fra honom, tog jeg tar kjenna ikkje røddena tja fremmandon. Nei, jeg kjenner ikkje røddena og her som nudje bautjen som heter nudje sottmalen. Jeg kjenner slett ikkje. En baut som vanvirer årene tja gode. Og vil skøtje gjerra Guds år, for jeg taknast syndia enda tøyar syndaren som gjør så klarane for at vi reiv. Det finner vi slett jo i. Det kunne døya. Etla vil dekkara bauk ur, og tykken sjåven til loika. Vers 5. Og en fremmandon vilja tar ikkje fylgja, men vilja fludja fra honom, til at tar kjenna ikkje røddena til fremmandon. Hesa døme så tala Jesus vitt tøyr, men tar skilte ikkje hver ting til våre som han tala vitt tøyr. Ta seg Jesus vitt tøyr attor, sannlega, sier tikkun, dittnar, tja sier noen. Jesus er hyren, og han dittnar. Sørst du? Og at det skal tøyast, til at bøylat litt. Jesus er ikke en hor, men han dittnar, du må skal engu kjøpne han. Vi ikke sier som gengu sier med, men vi og bøylatlige sier, vi sier hansara. Og vi finner ikke fram, vi genga meningslest og røyka ut av vujavendje, utan hyren kommer og løyer okkon. Han må løye okkon, og djev okkon at eta, og løye okkon og verje okkon, så vi Vers 8. Alle som nærkande kom og æren tjauare romsmenn, men seiner hørdu tar ikkje. Seiner tar som Jesus sier, tar høyre ikkje ærar enn Jesus. Tar kjenner hans rødt. Vi kjenner hans rødt. Vers 9. Dittnar. Med, tar det stender med, så det omveis med. Rundan med, eller omveis. Det som man sier, du først at det gjør ni her, og så først til vinstro. Med, til å si, omveis med. Med, nekka med å genge inn. Til å si at du måst komme omveis Jesus. Du måst først finne Jesus, og komme omveis han. Annars kommer du ikke fram. Det som Jesus sier i Johannes 14:6, veveren sannløysen løyve. Ungen mever kommer et ferien, utan vi mer. Except by me. Johannes 14:6. Except by me. By merker vi bruk av. Etla rundan omveis. Utan vi mer. Ja. Halleluja. Lesa vi her Johannes 12, vers kapitel 9. Dittnar med, nekka med å genge inn. Han skal være frelstur. Og han skal genge inn og ut og finna bøyte. Find pasture. Det vil si få godt av dette. Finna bøyte. Det har vi funnet i King James-bøyblene. Vi det godt. Vi det kon spika føyter, ta drippar av okon. Vi det spika føyter, vi det finner stauran buk, ta renner av okon føyter bøyt. Halleluja. Ja. Tjauren kommer ikke utanfor å stjæla og å drepa og å øya. Det kommet at tar måtte hava loiv, og at tar måtte hava til møyre rujslianer. En gau i hyren djevur sutt loiv fyrir seinar. Det sier Jesus. En gau i hyren djevur sutt loiv fyrir seinar. Til en gau i hyre, hoksa der tja nokron seion angstani og onkron bøye, tar hava en så gau han hyra at han djevur sutt loiv fyrir dør. Han elskar døyra. Hoksa der at seiren under vandastøv og under loi angstani og han klarar seg ikke opp og hyren setter sitt løyv til. Han setter løyv til seg selv under vanda for å bjerga seg innom. Til såløs når du skal sutja Jesus. Han gav sitt løyv for å bjerga der. Han visste at han skulle dodja. Og han gjør det. Halleluja. Nå, vi må fara rundt av her. Vi færa lukka til første Johannes brev. Til sørst her. Første Johannes brev. Ja. Til lukka til hver stendur.
så första Johannes brev. Det var det alltså inte. Till akkurat till att Jesus kom att antis gera Satans verk. För det stendur. Ja. Halleluja. Vi dem finna är kapitel 2 eller det 3. Halleluja. Ja. Och det är akkurat som det att man kan tåsa så grövla näck och rävla lunch och det får bara onkan ända. Men jo, här är det. Kapitel 3 vers 8. Halleluja. Ja. Ja. Kapitel 3 fra vers 6. Hver som helst og ververande i honom syndar ikkje. Hver som helst og syndar hever ikkje se han, og heldur kjent han. Hatta skal du skilja som at det var synd som lust og halda det var i ordan av synda, at truvast i syndene, at det var synda i det, og atlas er det i morgen, og bare atlas er det. Så att han som vill verande i honom syndar inte. Han vill lostur och mor lostur. Han gånger bort ifrån syndalövnen och han gånger och växer i halkan. Han som syndar till sig att lever i synd och atlas är det. Han vill inte se han och helt känt han. Känner släkt inte inte av gode. Vers 6. Lutlu börn lät i unga man vittloja tikkun. Han som ger rattvise rattvusur. Det är det som jag ofta säger, att vi som rattvusgjörd att trygg, vi gjörd rattvus, som har rattvuse ej känna okon. Vi må älska rattvuse, söka rattvuse och gera rattvuse. Vi som halka i Jesu blå, vi höjlav, innast inne vi höjlav. Okra hjärta och sinne och allt ska rönsas, sinne ska vaskas, vi Guds år, vi skulle ändra inte hoakara så vidare, och göra lika vi gänga fram i andanon. Så växer vi i höjla löka. Han som ger rattvus rattvusur. Ända än så han rattvusur. Vers 8. Han och fremur synd av djävulen. Vi låg som Kain och Abel. Annar var under här. Han var under. Han är en religiösan anta. Han offrar till Guds, men det var hans egna verskon. Han helt att han kunde bli rattvusgjord av verskon. Det var omgång till gå till Guds egen. Det måste vara rattvusgjord av trygg av Jesu blå och av Guds lamp som han givet till hans son. Han är fremur synd av djävulen, till att djävulen syndar från upphavet. Det är alla viktigt att säga syndar. Här sänder the devil sinneth from the beginning. Till djävulen syndar, han syndar än från upphavet. Så ständer det. För i detta ändamål var sonur Guds till kännargiven att han måtte öjlägga verskene tja djävulen. Halleluja. Läsa vidare. Jesus hever alltså öjlagt verskene tja djävulen. Jesus hever öjlagt. Han fyrde Adam, han blev fröstaver och han bokade under Satan. Han miste allt. Han blev fröstaver i 3 fröstingon. Egnala list, lufsens list. Egnala list, holsens list och lufsens trampläte. Jesus blev östen fröstaver i 3 fröstingon. Egnala list, holsens list och lufsens trampläte. Men Jesus vann att ta med fröstingon. Han kom säkrande ut ur öjmörsen. Han vände åter i kraft andans. Och han kom säkrande i allt löjve. Och östen i Arna skulle offrast. Arna skulle offra sig. Så struttist han den sista kampen här ute i Getsemane. Svarta i blå. Och han ber om det var möjligt att detta måtte färra från honom. Men så gav han sig under det likaväl. Han gjorde det för te och med. Så när öjlejan versen till djävulen. Han levde ett rattvist liv. Han syndafröjur. Och han giv och sina rattvise. Hans rattvise verlig. Han levde ett rattvist liv. Syndafröjt liv. Synd fanns det inte i honom. Halleluja. Vers 9. Hver som helst fötter av gode fremmer ikke synd. Tog at han ser saver verand i honom, sa i Guds år, Guds ande, og han kan ikke synda. Ja, tog at han fötter av gode. Du kanst ikke, du trøyvist ikke. Du synda du så først, så flutja du til Jesus vid syndene, og gjottar han og vil vaska av atra nudjon, og du røyser du oppater, og gong vi er. Halleluja. Vers 20. Og i hæsun bøtten Guds eisun,
og bøten djevelsins. Hvor som helst utgjer ikkje rattvise, ikkje av gode, og heldur han som elskar ikkje brøversun. Halleluja. Vers 11. Til dette bådskapen som tid har hørt fra byrjanne, at vi skulle elska hver annan. Nu kommer vi inn til Kain, vers 12. Ikkje ønske Kain, som var av henne vanta, og vau brøversun. Sørst du? Han vau brøversun, og førstvegna vau han, av tog at hans egnu versk var ønt, og brøvers hansara rattvus. Halleluja. Takk Jesus for disse stund. Takk for ditt år. Takk for din anda. Be om at ditt år og din anda må styrkja kvann og en som er lusta, og at han må genga fram fra dør til dør, fra styrke til styrke, til at skåa sin god i Sion. Og Jesu navn. Amen.